fulgt, og hun kunne ikke, altså det er hennes nullpunkt naturligvis, hun mistet en høyst elsket mann, ikke bare i denne dimensjonen, men i mange, og hele meningen med et prosjekt som hun visste seg å være en del av, og som hun utholdt mye for å være en del av. Og hun gjennomgikk fysisk lemlestelse og overgrep i den tiden og forvirringen som fulgte rundt og etter Jesu død. Det var, og alle rundt i hans følge. Du kan tenke deg det. Hvis du er i en revolusjonær gruppe, og lederen din blir tatt, så er det jo ikke gitt at ikke du skal bli tatt dagen etter. Mm. Det er jo ingen som, ikke sant? Det var ingen som hadde lest Bibelen da dette skjedde, og som visste hvordan det skulle gå, ikke sant? De var en utsatt gruppe som hadde provosert romerne, og akkurat på den tiden mye gjennom et væpnet opprør som da Judas var del av. Så de følte seg jo, romerne utøvde tortur, de lette etter tystere, de ville ha henne til å plante informasjon. Det foregikk sånne ting som foregår i krig eller kamp eller strid mange steder hele tiden. Og på et tidspunkt så rømte hun og fikk hjelp til å rømme sammen med broren sin, blant annet, og i båt via, og da forklarer hun at reisen gikk via Efesus, altså de reiste ikke tvers over Middelhavet, men langs kysten av Libanon opp til Efesus, hvor hun sier at Jesus gjorde i stand en grav til sin mor, Jomfru Maria, som da ble fulgt i senere av en annen disippel, Johannes. Og at de på en måte reiste rundt, og det var ikke en sjøgående båt, så de reiste langs kysten og kom frem til Frankrike etter lang tid, da, åpenbart. Mens der begynner hennes reise alene, og der retter hun seg i, og kan på en måte puste friere i et annet landskap, selv om det var romer også der, så kunne hun, var det ikke så etter dem. Og det var en annen åpenhet. Kelterne hadde et annet syn på kvinner. Det var en større frihet. Hun kunne også knytte seg til det kvinnelige, guddommelige på en ny måte, fordi det var mange spor av det i den delen, altså av Europa på den tiden. Ja, jeg tror vi overlater resten til å lese i boka, for du fortalte også en del andre ting på foredraget som var superspennende, som da står i boka. Men uansett, alt du har fortalt nå, det med kvinnefrigjøringen som ikke er ferdig ennå, at vi har noe å gjøre der, synes jeg er superviktig å få ut. Så jeg anbefaler, jeg skal i hvert fall kjøpe boka, selv om jeg ikke er kvinne da, men jeg tror det er viktig for både menn og kvinner å lese denne boka. Er det noe mer du ville tatt opp? For nå har det gått 3 kvarter her, så... Eller skal vi gå rett og inn på... Jeg pleier å avslutte med å si en beskjed til verden på en måte. Er det noe du vil få ut? Nå kan du si akkurat hva du vil. Nå blir jeg plutselig veldig opptatt av hva det var du syntes var spennende som jeg fortalte da, som jeg ikke fortalte nå. Det er hemmelig. Få se på videoen. Det jeg kan si om boka er at den er noe å vende tilbake til også for meg. Så da finner jeg kanskje noe annet jeg kan fortelle nærmere. Hva jeg har lyst til å si til verden. Vi er så mye rikere enn vi tror. Vi har så mange flere muligheter til et rikt liv i interagering, i samkvem og i dialog med krefter i oss og rundt oss. Vi har en historie som vi bærer minner av i oss alle sammen. Og hvis vi begynner å lete der litt mer innover, så finner vi som regel også den tryggheten som gjør at det blir bedre å se utover og dele med de andre. Det kommer jeg antagelig til å fortsette å si. Også til meg selv, fordi det er fort gjort å glemme. Boka di, den er enda ikke kommet ut, men vi har jo bare et bilde her sånn av forsiden av boka. Boka kommer ut 15. mars. Ja. Og da skal den inn i bokklubben. Bokklubben skal ha den blant annet. Og du regner med at den blir kjøpt i bokhandlere? Mm-hmm. Ja, den får vanlig bokhandlerdistribusjon da, fra Liv Forlag, som har påtatt seg ut i den. Så skal jeg ha nevnt at det er forord av Helge Hognestad. Ja, det stemmer det. Som er en annen som ser verdien av at det kvinnelige får
blir brakt frem, ikke bare gjennom kvinner, men også gjennom menn. Yes. Kan jeg bare fortelle det? På foredraget til Anne, så var Hognestad til stede, som har skrevet forordet. Og han sto opp og sa at han følte, eller han spurte det egentlig, men jeg tror han lurte på om ikke den boka her kommer i rett tid. Den kommer på et tidspunkt hvor vi virkelig trenger den, faktisk. Så det synes jeg var bra han å si da. Ja, han er jo en... Han er en modig mann, og det, han, og det ikke sant, med denne boken så, så slår, tar han jo til ordet for noe som, som korrigerer blant annet kristendommens oppfattelse av, den, av Maria Magdalena skikkelsen ganske grundig. Mm. Og ikke minst hun gjør jo det, ikke sant, at, at vi er... ja, han måtte si det at det står jo langt fra hva mange mennesker kan akseptere dette, og det er vel det jeg også kan kjenne litt på, så jeg er ikke helt sant, jeg er ikke alltid den rette personen jeg til å vurdere hvordan dette vil bli møtt, fordi jeg bærer noen av vår kulturs angster for at det kan ha vært helt annerledes. Men nærmere dette tror jeg ikke vi kommer i dag. Men er det noe mer du føler på tampen? Skal vi... Jeg har lyst til å takke for alle som lar henne komme til ordet slik som hun ber om gjennom denne boken. Fordi det nettopp er en smerte bak å ikke ha fått komme til ordet. Hun snakker om at dette ikke er en eneste sannhet, men et synsvinkel som ikke har, er blitt sett. Og derfor er det viktig. Og siden hun har valgt å få meg til å si det, så, så kjenner jeg også at det er en som jeg ble i forlengelsen av foredraget på Unity, og som jeg blir nå, så er det, med, så er det takknemlig for alle som åpner hjertene sine nok til å høre på en versjon som de ikke kjente fra før. Mm. Også der hvor den provoserer dem. Nemlig. Skal den oversettes til engelsk? Oversettelsen foreligger. Jeg har hatt noen gode hjelpere der. Blant annet min kusine, som skal ha den takken. Mm. Og bli, er nå i, altså den, jeg har fått gode signaler fra et forlag i USA. Okay. Og hvis det blir bekreftet, så skal nok de gjøre en god jobb, det tror jeg. Og da, da kan jo strengt tatt mye skje. Så bra. Foreløpig er jeg veldig glad for alle norske lesere. Kjempefint. Ja, men da sier jeg tusen takk for at du ville bli intervjuet av oss på Unity-senteret. Og så ønsker jeg lykke til videre. Og er det lurt at du har Facebook-side? Er det lurt at folk kan spørre om du vender på den? Veldig gjerne. Det er en, den heter Pistis Maria som boken. Ja, det må jeg ikke sagt engang. Boka heter Pistis Marie. Maria. Maria, ja. Ja, det, det henger, står der. Det knytter an til Pistis Sofia, som er et gnostisk skrift som er kjent for dialogene mellom Jesus og Maria Magdalena. Og pistis er et ord som betyr pålitelighet, blant annet. Så vi får legge med den. Den greske personifiseringen heter den. Pistis Maria er en Facebook-side som man kan like, og der vil legges det ut avsnitt, nyheter og også nye nye evenemanger, som jeg håper og tror at det blir noen av. Kjempefint. Da sier jeg bare tusen takk før vi begynner å fortsette å snakke. Tusen takk. Tusen takk skal du ha.